Da har vi på løsninger på det her med blandet tall og uekte brøk, hvordan vi gjør om. Her var metoden at vi lager en litt lang brøkstrek, så skriver vi 2 ganger 9 pluss 3, 4 deler. 2 ganger 9 blir 18 pluss 3, 9 deler. Nei, 4 deler, beklager. 18 pluss 3 blir 21, 4 deler. Og så er det samme metoden igjen, litt lang brøkstrek. 3 ganger 7 pluss 2, 7 deler. 21 pluss 2, 7 deler, som er 23, 7 deler. Og så er det 4 ganger 9 pluss 8, 9 deler. 36 pluss 8, 9 deler, som er lik 44, 9 deler. De her er, som du husker, litt vanskeligere. Vi skal finne det tallet i 7 gangen, som er mindre enn 34. Og vi har jo da 7, 14, 21, 28. 28 er mindre enn 34. For neste tallet så kommer det 35, så det kan vi ikke bruke. Så når vi har tatt bort 28 av de 34, så mangler vi hvor mange? Jo, vi kan jo bare telle oss opp. 29, 30, 31, 32, 33, 34, så det er 6 7 deler igjen. Og 28 delt på 7 er 4 hele, pluss 6 7 deler. Så bare slår vi de her sammen, kort fortalt, og får 4 hele, 6 7 deler. 5 gangen er jo, fleste kan jo den, 5, 10, 15, 20, 25, 30, og 30 er for stort, så det tallet vi er ute etter er 25. Det er det tallet som er litt mindre enn 29 som finnes i 5 gangen. Så teller vi oss oppover fra 25 til 29, 26, 27, 28, 29. Da mangler vi altså 4 femdeler. Og 25 delt på 5, det blir 5 pluss 4 femdeler. Som er, vi komprimerer. Sånn, da. 5, 4, 5 deler. Så kommer vi til 78, 7 deler. Og her ser du at vi går egentlig ut av 7 gangen, for 7 ganger 10 er jo 70. Og så går vi til 11 ganger 7, som er 77, faktisk. 77, 7 deler. Og da har vi 1 7 del igjen. Og 77 delt på 7 blir 11 pluss en 7 del, som altså 11 hele og en 7 del. Svaret da. Håper du fikk til de her. Det å gjøre om fra uekte brøk til blandet tall er kanskje det vanskeligste av de tingene her. Men du får bruk for det når du skal regne med brøk videre. Okay.